lære seg en teknikk med god galoppsteg og hopp eller et eller annet. Og det er litt sånn agility-folket vet hva jeg snakker om hoppeteknikk. Ja. Og det blir liksom, lær dem å 3 meter fra mål de folkene. Og da tenker jeg, det er ikke noe, for i klasse 3 så har det i hvert fall vært valgfri avstand. Men det er ingen grunn til å gjøre noe annet enn 3 meter du lærer inn. Lær deg fra 3 meter. Nå skal jeg lære meg å sitte med begge beina. Sitt. Bra. Sitt. Sitt. Og så må godbiten skal sitte på Amsa. Ja. Da vil jeg ikke gitt meg godbiten. Der sitt. Bra, flink ut. Når han hopper opp, Bra, flink. og så får han, da vil jeg ikke gitt nok. Ja. Da vil jeg gitt sitt, og så har han fått den. Når han sitter sånn, så får han ikke noe. Han må nedpå. Sitter litt. Nå støtter han da. Der, ja, flink ut. Flink ut. Greit, skal vi prøve? Bli. Apport.